Nå vi klare for tur. Vi må fôre oss godt opp, for nå det 26 timer. Ikke pissepause, ikke matpause, ingenting. Bussen fylt opp med 600 liter med diesel, så nå det full åpning. 95. Så vi trenger luft og kompressor. Det har ikke her. Svenskene fattig. Men bilen min ladet 4,4 bar, så jeg lurer på om vi skal sette en slange på interkuleren, altså rett i bussen. Eller kjøre litt anti-lag kanskje, mens vi kjører oppover til nord. Nå har vi endelig kommet fram til Målselv. Nå vi hos Nordic Motor. De har vært så snille og lar oss låne verksted. Og her får vi også plana toppen. Så nå hiver vi oss rundt, får dratt av toppen. Nå vel klokka 9 det nå. Første showet klokka 4. Så vi begynner å få litt short med team. Vi satser på at vi rekker det. Fuck off City Boys. Nå vi klare, fikk vi tettet olje kanskje. Det var en kjedestrammer som har lekt litt bare. Så vi kjapper oss inn i helvete. Det klokka 17.30. Vi kjører halvannen time til, tror jeg, 19.00. Tar også en halvtime å komme oss bort, så nå må vi bare kjøre som faen. Fikk du ikke kjørt? De sa showet var til 7, men alle drev hvis du kjørte i kantsteinene her og ødela bilene sine, så de måtte avlyse det. Så vi får ta det igjen i bakken i morgen, og på drag race-stripa en av dagene. Vi lager et jævla show der nede i stedet. Har vi jo strevet og strula i et par dager, så nå det endelig tid for litt kjøring. I dag det 4 omganger i bakken, så det blir dritkult. Nå det første nå som trening, og så begynner det å bli litt mer seriøst de 3 siste. Så i år så det også drifting-konkurranser, så de 2 siste omgangene hver dag gir poeng, og den som har mest poeng til lørdagen jo da vinneren i drifting. Så det blir kult.
treningsrønn. Det var nok litt mye, for jeg hadde 0 grep. Følte jeg da. Jeg har jo mye grep, men ikke i forhold til det jeg pleier å kjøre med. Puttet den jo bare rett i 4. gir omtrent. Det var litt innom 3 og innimellom, men det er egentlig ikke noe vits. Det er kun for å prøve å få dekka til å vare opp, for det er jo helt utrolig med så mye effekt vi har nå. Det er jo helt sjukt. Den går jo som et jagerfly. Det er dritgromt. Så ja, nei, fornøyd. Så i dag så står vi her med Robbie, var det Furulund? Ja, Furulund. Furulund drifting, ja. Hvordan gikk den siste kjøringen din? Det gikk veldig bra. Det eneste er vi sliter med å få dekkene til å holde opp bakken. Ja. Halvparten, eller midt i bakken, så er vi tomme. Er det litt for mye effekt i bilen din da? Det er for mye effekt og for mye hjulhastighet. Ja. Nå har vi jo 250-260 km på bakhjula opp her, og da går det fort med dekk. Ja. Nå har vi et jævla problem. Servoreim og dattatt. Det er noe hele jævla tida. Midt i bakken på vei nedover til line-up så datt dynamoreima av. Så vi har ikke noe strøm. Så det suger. Så vi har jo elektrisk servo og elektriske vifter og alt sammen. Så vi må enten så må vi få plukket opp den jævla reima som ligger midt i bakken, eller så vi får noen til å komme ned med en ny reim til oss. Så vi får se. Fy faen, nå ble jeg sett. Vi rakk det akkurat. Det er helt rått. Fullstendig ras. Ja, vel. Livet går videre. Fy faen for drit, ass. Hvordan føler du det? Hva Jeg skjedde? føler at det der hørtes jævla dyrt ut i den svingen. Lå på full sladd, og så hørte jeg bare noe smell og noe jævla skraping. Så enten så er det 2 aksler som røyk helt samtidig. Det er jo ikke unormalt med det dritakslene jeg kjører med. Hvis det ikke er det, så er det girkasse eller diff. Se på aksjeren. Hvor? På midten, Du ser... Siste rønnet så knakk vi en aksjel, knuste et par
ledd. Så vi får fikse det, og så er det max attack i hele morgen. Løte grensa, og så Dag 2. over grensa. Bytta dynamo, bytta begge akslene, alle knusene. Så nå er vi klare for å gi gass opp bakken. I dag er det 4 omganger, 2 siste tellene. Så får vi sikkert noe havari på slutten av dagen. Hvordan gikk kjøringa? Kjøringa, ja. Det var kanskje det vi skulle prate om. Ja, kanskje det vi skulle. Første run gikk egentlig veldig bra. Veldig lite grep, for jeg kjørte med brukt dekk, det visste du. De var varme og antageligvis mer lufttrykk i det, men det er like bra. Og de gikk jo tomme. Og da tok jeg et par piruetter nede i krøsset, og det likte publikum veldig godt. Så det er kult, det er moro. Run nummer 2, så detter Dynamo Reimann av på startplata, og jeg ser det kommer noe jævlig med røy. Og så etter 300 meter eller noe sånt, så ser jeg bare da Reimann flyr av gårde og bare kjenner masse røy. Men da bare gønner jeg på i de svingene som er viktige for dømminga her. Tok det litt pent, men ja, fornøyd. Veldig fornøyd. Gikk fort på det siste rundet. Det har vært en fantastisk dag her i bakken på Norges råeste bakkeløp. Vi har hatt litt trøbbel som alltid, med noen drivknuter som vi har knust. Også noe jævlig med sånne, hva det heter igjen? Klegger. Klegger, ja. Det er helt sinnssykt også, svære som jagerfly er dem. Men uansett, vært en fantastisk dag, mye kjøring, litt trøbbel som jeg sa. Men alt i alt, kjempefornøyd.
Hvordan gikk det? Det der lydsystemet det ble jo aldri grønt for meg. Den tydeligvis der trillet litt når jeg sto på startstreken, så jeg fikk ikke noe tid selv om jeg kjørte fra. Så nå må jeg passe på å få stått helt stille, sånn at den begynner å ta tid. Der fikk en lysa. Da er vi klare. Kjør! Ja da, han prøver å sette tid da. Der var den. Bare spinner. Får ikke noe grep. Det er moro. Å, fy helvete. Over 30 varmegrader. Gullundertøy. Og kjøre svart kjøredress, svart bil. Det er deilig. Nei, det er noe de bytta reim til dynamo. Så har de hatt av truckrøra. Så et eller annet har skjedd. De lada ikke noe særlig. Så det gikk litt dårlig. Wastegaten datta. Det var ikke truckrør, det var wastegate. Så det var derfor en røyk svart og gikk dårlig. Akkurat samme som i 2024. Hele 2024. Så nå får vi hive på wastegaten igjen, og så får vi se om det er noe mer i kjøring i dag, eller om jeg tapte. Jeg vet ikke. Hvis jeg vant med 2 bar, så er det veldig flaut. Best in show, drag race. Street legal, best in show, Norges råeste bakkeløp. Det er helt rått. Publikum liker antilegg. Jeg tror det var det høydepunktet når jeg fyrte i gang antileggen på startplata. Passet på å ikke ha så høy exostem, sånn at vi får litt ordentlig pops and bangs nedpå der. Det er gromt. Det liker jeg, vet du. Sammen med Norges råeste bakkeløp så ønsker vi å gi noe tilbake. Så vi har lagt ut at du kan sitte på meg opp bakken, en helt sinnssyk opplevelse, og du må legge inn bud. Høyeste budet, det vinner å få sitte på en tur. Pengene de går uavkortet til Røde Kors her i Målselv, så det er utrolig moro. Vi har hatt med oss løpsleder, Tony. Han gjør jo en fantastisk jobb her. Det var jækla moro å få ta med han på tur. Turen gikk veldig bra, den. Vi kom opp fjellet sidelengs, og det var bra kjøring. Han var sinnssykt fornøyd. Så skal han filme litt. Hjertelig takk. Selv. Jeg har stått en jævlig bra sak. Ja, det er helt supert. Og det er vinneren av budgivninga.
pengene går til Røde Kors, Målselv, ungdomsgruppa, det er viktig å få med, for det er viktig. Så det er helt fantastisk. Hva ble vinnerbudet på? 15 000, det er stort. Det er en stor mann, uten tvil. Det blir helt fantastisk. Han skulle lage et ordentlig show på pakken. 56 på kvinne, og så står det som siste ut, 41. Det var jævlig moro. Kjempebra. Det var bedre enn jeg nesten trodde. Robin hadde jævlig god kontroll. Det var jævlig moro. Det er jo driftingkonkurranse her. Det er 4 dager, og de 2 siste hver eneste dag teller. Og dessverre så har vi brytet 1 eller 2 av de, så vi ligger veldig dårlig. Så jeg må kjøre jævlig bra for å greie å heve meg med de andre guttene. Jeg tror ikke jeg kommer til å vinne, for dem har egentlig kjørt smertefritt. Og da får de jo poeng. Uansett hva slags sum de får, så er det vanskelig å ta igjen det. Men vi krøster fingrene. Siste rønn ferdig, ja. Så det skal bli litt deilig å bli ferdig, og det har vært utrolig moro. Sinnssykt kult. Da får vi lage det siste showet. For en sinnssykt rå uke her på Norges raste bakkeløp. Det har vært helt fantastisk, helt rått, sinnssykt rått arrangement, sinnssykt fantastiske mennesker i publikum her. Det er helt sinnssykt rått. Alt som er. Bilen har funket utrolig bra. Brytet inn noen aksler, noen knuter og en wastegate som har dette, ja. Utenom det så har vi kjørt problemfritt, og det er jo helt utrolig. Så nå er det bare å pakke sammen, en liten tur opp på premieutdelingen, se hvem som vinner driftinga, for det gjør ikke vi. Og så får vi hive oss i bussen. 26 timer, så er vi hjemme. På en tredjeplass, Robin Furulund. Og førsteplass, Martin Sandaker. Og vinner Robin Furulund. Og
da må jeg si, det var også tett i dag. Det var 284 poeng til tredjeplass, 290 til andreplass og 317 poeng til førsteplass. Det har vært en helt fantastisk uke på Norges råeste bakkeløp. Vi startet jo med drag race, best in show, så der ble det førsteplass. Helt supert. Og så var det konkurranse på onsdag og torsdag, drifting. Der hadde vi et havari i gjeldende runde, så da nådde vi ikke helt opp. Da ble det tredjeplass, men fornøyd uansett. Og i dag så var det også driftingkonkurranse, og der dro vi det lengste strået og kom på første. Det er helt fantastisk. Knallfin uke.